Daniel her, og velkommen til Israel. Her er jeg en tur på Bet Rafael, og henger her på Porea Elit, og har det veldig fint her, og jeg kjenner så bra å være i Tiberias, og Gud er god. Det har vært en spennende dag hvor jeg får lov å være i Haifa, og jeg har fått lov å være innom Bet Skandinavia der, og det var slett ikke feil. Treff på nordmenn der og se på hvordan det fungerte, og så fikk jeg også lov til å dele vitnesbyrdet mitt og bare være med og fortelle hvordan det er å være jøde og tro på Yeshua, på Jesus, og gjennomgangen i den fasen der. Så det har vært fint. Så jeg treffet på Sonja, som da jeg studerer til å bli sykepleier og har praksis i Israel. Og det var veldig spennende å intervjue henne og prate med henne. Veldig fint. Så dro man hit til Tiberias, og Sonja da som er, så det var jo konge. Og har vært her og besøkt en landsby her i Porea Elit med messianske troende. Hvor i landsbyen her så er det liksom 20% folk kan i frelse. Det er fantastisk. Masse troende og sånt. Og fint vær er det, og godt er det å være her og merke en glede. Så man får lov å oppleve hvordan Gud bare leder en i gjennombrudsfaser og sånt. Og lørdagen var veldig spennende på sabbaten. Da var man ute og gikk ved Genesaretsjøen, laget Facebook Live-video, og fikk også være med på å be for noen israelere og fortelle om Yeshua til dem. Og det var jo ikke feil i det hele tatt, så det var jo fantastisk. Så opplevde at Gud er god, man opplevde at det er godt å være her, det er fint, det er god atmosfære. Og nå er det jo, i dag, akkurat nå når jeg filmer, er det jo faktisk 5. november. Og det er jo helt utrolig at det kan holde seg så fint været. Det er jo liksom full vinter, men nei da, her er det sommer, så det er veldig fint. Så Gud er god, vi merker at det skjer ting her i landet, i Israel. Det er en åpning, og jeg vil bare oppmuntre deg til å bare være den du er kalt til å være. Jeg vil oppmuntre deg til å be for syke. Jeg vil oppmuntre deg til å legge hender på folk og se dem bli helbredet. Og jeg vil oppmuntre deg til å gå i de feilaktige gjerningene som ligger foran deg. Fordi Gud kaller deg til storhet, han kaller deg til å vandre i hans kraft, i hans herlighet, i hans gjennombrudd. Og han skal bruke deg sånn at du skal få lov å være et vittne i hverdagen. Sånn at du skal få lov til å bare være den du er kalt til å være, så du skal få lov å velsigne mennesker rundt deg på en mektig, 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 mektig måte. Må Herren være med deg i alt, styrke deg i alt. Må du få lov å kjenne hans velbehag. Og være med og be for meg videre nå som jeg skal til Ashdod blant annet, og se hva Herren vil gjøre der. Så det er spennende. Det er spennende å pionere. Samtidig er det kjempeutfordrende. Det er ikke mange som klarer det. Men man må liksom gi alt til Gud, stole på han, og så se at Gud legger ting til rette. Og leve i hvilen, rett og slett. Så det er viktig å hvile. Så husk det, hvile Gud, be til han, søk han, vær i han, vær i hans nærvær, i hans nærhet. Og du vil få lov å kjenne at Herren vil styrke deg og gi deg kraft og nå deg til å overkomme det som er vanskelig i livet. Og han vil være med og gi deg solidaritet i valgene du skal ta. Og overgi dine veier til Herren, så skal det bli til virkelighet, står det i skriften. Så og Gud ønsker å være med og samarbeide med oss og velsigne den vi er. Så jeg bare sier shows, altså. Fantastisk. Gud er god. Gud velsigner deg rikelig.